sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Juro. Jeg er Pia. Og vi er her med innkjøpsvideo fra dag nummer 1 i København. Litt sånn juks, for vi skal også vise seg frem det vi kjøpte på båten i går. Fordi at det var tre ting, og hadde blitt en sånn 2 sekunders innkjøpsvideo, og det er ikke noe vits i. Første vi kjøpte var en Gosh Argan Oil for All Hair Types shampoo. Den kostet 40 kroner, og var vel på tilbud. Jeg tror han egentlig kostet 80. Ja. Men jeg er sånn, alt som det står Argan Oil på blir jeg veldig fascinert av, fordi at man hører så mye bra om det, og den lukter så godt. Den lukter veldig godt. Så det skal bli veldig bra å teste ut den her. Jeg har prøvd en del sminke fra Gosh. Jeg visste ikke at de hadde hårprodukter, for å være ærlig. Ikke heller. Så da var det jo enda større grunn til å kjøpe den. Det neste vi kjøpte var hver vår Lancome Juicy Shaker. Det her er på grunn av YouTube vi har kjøpt den her. Yes, jeg kjøpte i fargen Vanilla Pop. Og jeg kjøpte Berry Tail. De ser sånn ut. Så shaker du den. Shaker, shaker, shaker. Og så kommer det en sånn liten påføringsting der. Jeg skal si at påføringsdurten, er det det vi skal kalle den? Var helt genial. Den var veldig bra. Den var utrolig behagelig ta på seg produkter med, og det gikk på en måte ikke utenfor, for jeg tenkte, å herregud, den her var svær, og så skal det gå, liksom. Men den var faktisk helt genial. Resten av produktet var en massive fail. Ja, veldig skuffende, egentlig. Men, altså, vi har lært. Ja, altså, men på en måte, skal du kjøpe det her for fargens skyld, så er det ikke vitsig, for det gir ikke farge. Det gir, altså, det heter jo, hva heter det da? Pigment Infused BI Face Lip Oil. Det er ikke mye pigment på det, altså. Nei, jeg synes fargen til Guro synes litt bedre. Men det var fordi jeg hadde lipliner under. Åja, ok, da driter vi det. Så ikke kjøp de her hvis du vil ha farge på leppene. Nei. Men de skal ha det at det var veldig fuktighetsgivende, det var det. Men farge var det absolutt ikke. Pluss at den var ikke verdt prisen, nei. Og vi kjøpte den til tax-free priser, som er ganske mye bedre enn vanlige priser, så vi betalte 140 kroner per stykk, fordi vi hadde hørt mye bra om dem. Ja, det kommer til å komme et blogginnlegg om dem om på den. Bloggen vår, yes. Men nei, jeg er ikke veldig imponert. Nei. Første butikken vi var innom på Strøket, som det heter her i København, var The Body Shop, for de hadde sånn stort sommersalg, og jeg bare, ja takk. Du tror det nok så fant ikke jeg meg noe? Nei, det var jo, jeg fant meg to ting da. I en del favoritter så nevnte jeg en body mist fra The Body Shop som heter Vineyard Peach. Den kjøpte jeg meg nå igjen, den kostet 50 kroner, noe som er helt utrolig, for den koster over 100 vanligvis. Og jeg bare, ok, takk. Jeg holder på med en nå som jeg er veldig fornøyd med, så jeg skal vente med å bruke den her. Men lukta er så utrolig god at når den kostet 50 kroner, så måtte jeg bare handle meg. Jeg kjøpte også den samme i Body Shower. Body Shower? Shower Gel heter det. Men du bruker den til Body Shower. Åh, nei, men ja, i hvert fall en Shower Gel fra The Body Shop. I samme lukta, og den kostet 30 kroner. Så jeg bare, 80 kroner for de to tingene her. Det er jo helt utrolig. Så jeg var en fornøyd liten pike. Så jeg gikk fra The Body Shop. På Søstre Negrene så kjøpte jeg meg en pakke med fargeblyanter. Det var bare fordi at jeg har tatt meg en sånn liten bokting, så jeg skal prøve å lage litt sånn scrapbook-lignende ting fra ferien, og så ville jeg ikke vente til jeg kom hjem, for vi har jo fargeblyanter der, men de her kostet 15 kroner, og da tenkte jeg at, ja, det kan jeg spandere på meg. Så, Reidmunds farger, så nå kan jeg tegne som jeg vil. Så var vi på New Yorker, der kjøpte jeg meg blant annet den t-skjorta her, som jeg allerede har begynt å bruke. Den står det «Comme si, comme ça» på, det er fransk, og jeg har en gang i tiden visst hva det betyr, men jeg husker ikke. Jeg også vet hva det betyr, altså, men jeg... Nei, det var en eller annen sang. Er det ikke en eller annen sang som er sånn der «Comme si, comme ça»? Det er et uttrykk, hva vet jeg, men jeg... Ja, uansett. Anyway! Vi er ikke her for å lære fransk. Så jeg kjøpte meg den. Den kostet 79. Ja. Så kjøpte jeg meg en t-skjorte som ser sånn ut. Jeg synes den var veldig morsom, for det sto lookbook på den. Og da må man jo ha den. Den kostet 50 kroner.
Så kjøpte jeg meg en genser, som dere ser så har jeg prøvd den, så den var litt sånn brang og sånn. Dette skal jeg bare rette den opp her. Sånn. Den er da en veldig fin vinrød farge, og så står det Make it simple, but significant. Det var fint. Men i hvert fall, den var en vinrød, og så ser det ut som du har en skjorte under, for det kommer en sånn hvit kant under. Det eneste som var med den her, at den var veldig gjennomsiktig. Mye mer gjennomsiktig enn det jeg trodde den var. Så til 99 kroner, og den her takker jeg Pia for at hun fant, fordi at den hadde ikke jeg sett hvis ikke hun hadde sett den. Det er en jakke, og kostet som sagt 99 kroner bare. Og så utrolig fin. Det er en sånn jakke som du ikke kan kneppe igjen, men den er veldig fin nå på sommeren. Det er litt vanskelig å vise... Det er litt vanskelig å vise hvordan den ser ut, men den har sånn stor litt sånn krage foran. Litt sånn der joggegenser-stoff, og lommer på siden. Og jeg bare, jeg er så glad i den. Den var veldig fin på i hvert fall. Ja, så den... Altså 100 kroner er jo ingenting. Så da tok jeg meg en av den. Jeg fant meg også en ting på New Yorker, og det var et pannebånd i litt sånn veldig fine sommerfarger. Så da tok jeg med det. Og nå ser jeg at vi må forte oss litt, for vi mister lyset. Yes. Så var vi på Hennes & Mauritz. Jeg fant meg et helt blankt deksel til 10 kroner, som jeg tror kanskje passer på telefonen min, så derfor kjøpte jeg det. Så fant jeg en Ola Tights til 70 kroner. Den ser sånn ut. Utrolig fin. Og baklommer, det liker jeg når hun har lommer. På båten i går så holdt jeg på å kjøpe meg en helt lik som den her. Men jeg synes den her var finere, så jeg er glad jeg ventet. Og det er en sånn, litt vanskelig å vise frem, men det er en sånn svart, sånn helt sånn cardigan-genser, liksom, bare til å ha utenfor en kjoler og sånn. Og den kostet 99, og det synes jeg er greit. Og så kjøpte jeg meg et skjørt til 50 kroner. Som er litt sånn, kanskje litt spesielt, men jeg tror det kommer til å bli veldig fint. Og det er leopardmønster, og går sånn til cirka litt under kne. Og utrolig fint. I like it. Og så kjøpte jeg meg to... par med knestrømper. Et svart og et grått. Og den kostet 70 kroner. Spennende, spennende, spennende. Jeg har kjøpt meg to pakker med sokker. En med vanlig sokker og en med sånn tennissokker, er det det den heter? Ankelsokker. Ankelsokker er det den heter. Tennissokker. Så var vi inne på en butikk som heter Matas, som er... altså, det må være Københavns svar på Boots. Noe som jeg gjorde bare, yes please, give us more. Første vi kjøpte var en pakke med sminkeservietter. Dette er fra merke Q10, tydeligvis. Vi var ikke helt fornøyde med de vi hadde med oss på turen, så derfor måtte vi ha en pakke med nye, bare for å se om den var bedre. Jeg kjøpte meg en sånn hårklypeting, bare for at jeg er helt avhengig av dem. Og det er veldig deilig å bare bruke når jeg er på jobb og sånne ting, for jeg kan ikke ha håret ned på jobb, for da svetter jeg hjert. Fra Matas sitt eget merke, så kjøpte jeg Heat Protectant Spray. Bare for at jeg synes det er morsomt å prøve nye ting i håret mitt. Og vi bruker Heat Protectant nesten hver eneste dag. Yep. Så da trengte vi en ny, eller vi trenger ikke en ny, men da kan vi prøve en ny igjen. Vi kjøpte hver vår av disse Rimmel... Provocalypse. De her, altså, vi har ikke så veldig mange steder som selger Rimmel i Norge. Nei. Og jeg har fortsatt ikke fått prøvd en av de her, og har egentlig hatt veldig lyst. Og de her var i fargen... I'll call you. Og vi kjøpte lik farge da, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Så kjøpte jeg en balsamspray fra Matas. Jeg fant ikke oss i noe sted, så da antar jeg at de ikke har det. Så da kjøpte jeg den fra det eget merket deres, og det... Altså, sikkert helt grei i hvert fall. Så har jeg kjøpt meg fire neglelakker. Jeg har kjøpt meg to av disse L'Oreal-neglelakkene som jeg er så glad i. Jeg har kjøpt meg farge 668 Blue Royal, som jeg ikke hadde selvfølgelig. Og så kjøpte jeg meg en litt sånn oransje-lignende farge som heter Coral Trianon. Trianon. Ok, det er farge 4-4-2 i hvert fall. Så fant jeg to farger i den Sally Hansen Miracle Gel-linen. Og det her er Street Flare og Persuade. Vi sier at det er det vi. Siste butikken var Hotel Chocolat, som er bare
fade å gå inn i. Her hadde de til og med sånne der kafé-lignende ting inne i butikken der du kunne kjøpe varm sjokolade og... Altså, det var kakao rett fra himmelen, tror jeg. For jeg gjorde så han en som ikke blir bare... Jeg hadde lyst til å følge netter ut og rame for de kakaoene, men jeg klarte det her. Ja. Vi har tenkt til å ha en hotell-sjokolade taste-test, så vi måtte kjøpe inn litt diverse ting. Vi har kjøpt strawberry cheesecake. Pistachio. Fudge sundae. Caramel cheesecake. Pecan. The brownie. Og så... vi viser det de her litt nøyere i videoen, som, i den taste-test-videoen, men vi går veldig fort gjennom det nå. Så kjøpte jeg også en sånn topakk med strawberry, heter den. Men det var noe vi fikk smake av en sånn dame som gikk rundt med sånn brett. Og de var utrolig gode, så vi kjøpte topakk sånn at vi kan beholde igjen, og så kan vi gi en til mamma. Hun hadde vi også litt lyst til å rane, for hun hadde jo mye mer på det brettet sitt enn det vi fikk. Ja. Men vi klarte det å være. Så kjøpte jeg et... sjokoladehjerte som jeg skal gi til det, og det er bare sånn melkesjokolade, tror jeg. Ja. Som hadde utrolig fint mønster på seg. Og jeg liksom bare, jeg må kjøpe det til det, for det var så fint. Og han er glad i sjokolade. Så da får han det. Det var det vi kjøpte første dagen her i København, og litt igjen på båten. Tusen takk for at dere så på. Husk å trykke liker hvis dere liker innkjøpsvideoer. Abonner for å få med dere flere av videoene våre, og så snakkes vi. Ha det! Bye.